Ja, det blir en bra dag mer i dag i dag. Vi får... Jeg bikker så vidt 30 grader, så vi fryser nok ikke. I går så var det litt kaldt, det var vel ikke mer enn 29 på det beste. Så var det faktisk en del skyer. Men i dag så skal det ikke være noe særlig av skyer. Så det blir nok en bra dag. Jeg tror vi tar en tur til Medellin. Nå kommer langtidsvarslet, og så vær i Stavanger. Stavanger, the most beautiful city in the world. I forhold til hva det har vært de fleste dagene i sommer, så er det faktisk ikke så helt gale vær i Vestlandets hovedstad nå. Der er oppholdsvær og sol og tørre asfalt, og så mye regn skal det ikke komme de nærmeste dagene. Og den varme luften som lå over Frankrike i går, den har trukket nordover til Tyskland nå. Og om noen dager så kommer den inn i Stavanger-området også. Rekker nok ikke med mer enn 19 grader da igjen, men det er i hvert fall noe. Dere får ha en riktig, riktig god dag alle sammen i Stavanger. Da er det opp til deg og meg, hva lei allting skal ta. Og husk på det som Lenin og Marx og Mao sa. Ha dratt til helvete. Ha dratt til helvete. Dette er det jeg finner når jeg slår på PC-en min og... Jeg går ut fra at PST allerede har begynt å etterforske den trusselen, at de slipper anmelderen. Dette er virkelig grovt. Her har dere den muslimske djevelen sin profil. Og han har en eneste video, som han har kalt for at jeg er en terrorist. Det er helt sykt.